Vi har sett han ta gull. Vi har sett han spille poker. Og vi har blitt kjent med hans kjæreste, Rakel Nordtømme. Gullgrossisten og medieyndlingen Petter Northug. Men hvem er han egentlig? Det kan Laila Langnes, Petters ekskjæreste, fortelle oss. Ja, jeg har mange gode minner fra tida med han, Petter. I 2 år var vi i lag. Vi hadde vært på juniorklubben nede på Samfunnshuset, og det viste at Petter han var interessert. Det var her han spurte meg. Laila, skal vi? Sa jeg. Jeg vet hvor du vil. Så la vi oss ned i curry her og klina, og han knadde meg på brystene. Ja. Laila og Petter innledet et langt kjæresteforhold som har satt dype spor. Neimen, se her er hvilesteinen vår. Neimen. Her satt jeg og strøyk han Petter på kinna mens han tøyde ut etter en lang økt, ja. Minnene strømmer på for Laila når vi følger den livsglade trønderjenta rundt i Mosvik kommune. Jeg har tatt vare på alle brevene jeg fikk han, Petter. Det her er han. Du er som et barneskirenn. Enkel å vinne.